Når du skal skrive funnkapitlet, så skal du skrive innføring i empirien, men allermest en innføring i mønstra i empirien. Og den skal gi grunnlag for diskusjonsdel. For å få til dette her, så må du skrive på en gitt måte. Du må starte i datamaterialet, og så skal du forklare det. Her ser vi det at en starter de to første avsnittene med å vise til empirien, først generelt, så detaljert, og så kommer inn med en tolkning av den. En kan variere det med å vise tolkningen først og forklare etterpå. Sånn som her, der tolkningen er at det er ikke vanlig at de kjente prosedyrene er tilgjengelig på nett, men forklaringen til sosionomen under. Det viktigste i funndelen er selvsagt funnet. Det betyr at sitatene har ikke stor verdi uten at de er eksempel som underbygger funnene dine. Du skal ikke ha for mange sitat, og bygg deg gjerne inn i teksten på denne måten her, slik at det flyter gjennom, og det ikke bare framstår som noen selvstendige ting som ligger på en måte på utsiden her. Du kan godt bruke fagbegrep i funndelen. Sånn så her så blir det brukt det andre skiftet og det tredje skiftet vist til sosiologen. Men du kan ikke bruke disse fagbegrepene uten at det faktisk er en viktig del av teorien, eventuelt bakgrunnsdelen. Når du bygger opp denne her funndelen, så kan den bygges enten ved å bygge opp etter forskningsspørsmålene dine, eller etter kodegruppene. Men det er viktig at den har en av disse formene her, slik at leseren forstår hvorfor den bygget opp sånn den er. Hvis vi tenker oss det prosjektet her, og så handler det om hvordan det tilsette forstår mobbing, så kan den enten bygge opp på den måten her, etter forskningsspørsmålene, eller så kan den bygge opp slik etter funnet, hvis den da tenker seg at dette her er de fire kategoriene som kommer ut av analysen. Når den da skriver innledninger, så kan vi enten vise til at dette her er hvordan det tilsett forstår mobbing, med utgangspunkt i forskningsspørsmålene, så har vi bygget opp på denne måten. Det er en kort, enkel og liten innledning. Hvis man velger å bygge opp etter funnene, så trengs det som regel litt mer. Da må man forklare hvorfor disse fire kategoriene ble som de ble. Og dermed så består funndelen av en innledning, noen delkapittel. Hver av delkapitlet trenger en start. Og denne starten må fortelle hva det handler om fremover. For eksempel, her i tilfellet, hva det er tilsett forstår som mobbing mellom elevene. Og så går den inn og sier empirien viser at hoveddelen av delkapitlet, det er å gjøre greie for å forklare mønstre knyttet til hver overskrift. Og her er noe utgreier, men faktisk er det mest drøfting her altså, slik at den viser disse mønstre. Hvis vi ser her, så er det utgreiende stil øverst. Så kommer noe argument som er mer analyserende, og så kommer det her avslutning som er vurderende. Det er en type drøfting som kommer frem til noe som man tar med seg videre. Og da, når vi har en del slike slutter som man skal ta med seg videre, så kommer vi til slutten på delkapitlet. Og der handler det om å peke på funnet. Hvis du organiserer et forskningsspørsmål, så skal du på en måte svare på forskningsspørsmålet på en rent empirisk grunn. Hvis du svarer til kodegruppene, så må du peke på det som er felles innenfor hvert tak kodegruppene. Og hvis du ser her, så har vi en oppsummering som på slutten av et delkapittel her, som dreier sammen og på en måte kommer det empiriske svaret på at noen forstår det, som mobbing andre ikke. Så kommer vi ned til avslutning på kapitlet. Hvis du har organisert kapitlet etter forskningsspørsmål, så trenger du faktisk ikke en avslutning.
Derimot, hvis du har laget kodegruppestruktur, så må det være noe nederst som regel som peker i retning av diskusjonsdelen. Noe som på en måte syrer sammen og er klart for diskusjonen. Og det kan være slik som det her. Når vi ser analysen over i sammenheng med forskningsspørsmålet, ser vi at funnet over svaret til forskningsspørsmålet på denne måten. Og da har vi bygd opp et hierarki her, som sier noe om hva slags av de ulike empiriske diskusjonene som går inn under kvart av forskningsspørsmålet. Hvis vi justerer problemstilling for forskningsspørsmål, så gjør det, men bare juster. Ikke lag helt nye. Det skaper som regel alt for mye arbeid. Så, neste nå er å skrive ut diskusjonskapitlet.